Etterpå. Ja. Etterpå så redigerer jeg hele filmen. Tar vekk det som... som... vil ta vekk. Ja. Ja, da vil jeg ønske velkommen til dagens vitnesbyrd. Og i dag så skal vi bli bedre kjent med Einar. Ja, jeg hørte at du... du... du har ikke vært kristen her i livet. Nei. Det vokste opp en ikke-kristen hjem, og tre søster, og formen døde var 10, så har hun hatt mor min da, og bodd til hun da, var rundt 30 da, gifta meg og flytta på Stjørdal til det kort da. Okay. Nei, jeg vokste opp med mye alkohol, og det flytta ut, og ble jo like en selv da. Mm. Så der, det var ikke noe særlig. Okay. Så kan du si at det var at jeg begynte på en kristen folkehøyskole da var 15 år, og jeg tenkte ikke noe spesielt over det. Ja, men, det var, men var foreldrene kristne? Nei, okay. Ikke kristne, nei. Så gikk jeg på en kristen folkehøyskole da var 15 år da, okay. 14-15 år, husk ikke. Og da fikk jeg jo høre om Jesus. Ja. Og da får jeg jo festa, vet du, og herja og styra. Så, ja. Og til og med der da, så jeg hadde jo ikke tro etterpå heller, men du kan si når folk begynte å spørre meg om tror du på Jesus på gata? Ja. I Trondheim, så i fylla, så sa jeg ja, tro på han, ja, han jeg hadde hørt om. Ja, men det var litt bare med å tro, sa jeg nå. Så, ja. Så tenkte jeg nå litt over det da, så, og så traff jeg nå på ham igjen da, på byen da. Så sier de at har du lyst til å bli med på møte da, på Betel en gang. Ja. Så ja, for de tenkte på det da, så greide jeg nå å kare meg dit en gang. Ja. Og da kan jeg si at jeg ble så nervøs at jeg gikk ut igjen. Ja. Jeg gikk frem helt på fremste rad, for der var en jeg kjent da. Ja. Og der sto jeg med løftet av hender, og så jeg fullsatt sal, og så ble jeg så nervøs og gikk foran bare ut igjen. Og så kan du si flere år igjen til neste gang da. Det ble ikke så mye. Ja. Så da, men jeg hadde ikke bekjent Jesus noe spesielt alder da. Så det var en prosess til meg, så kan du si. Så det tok tid, og i 1992, og så er jeg jo 46 år da. Så her er jeg jo en stund siden. Da fikk jeg på en måte en tilskyndelse om å kjøre opp til en som jeg visste av som var kristen da. Og der lå det en bibel på bordet, og så... Og den bare lyste opp, kjente opp, ja. Så jeg kjente bare at en sånn skulle jeg ha. Mm. Og altså, jeg hadde jo ikke noe bekjennende, jeg var ikke noe bekjennende kristen eller noe da. Og da gikk jeg og kjøpte meg en bibel, rett etter det, og da bekjente jeg Jesus for første gang. Okay. Og da skjedde, begynte å skje saker og ting på innsida. Og, men var det ikke slik at du også hadde litt problemer med narkotika? Men... Jo. Det som skjedde, det var i 1992, samme året da, kunne jeg si på sommeren. Da var jeg ferdig med, tok videregående litt sent da, på grunn av diverse ting og tilstander. Ja. Så da skulle jeg begynne på BI, bedriftsøkonomisk utdannelse da. Så da fikk jeg, hørte jeg Guds stemme som sa at jeg skulle hoppe over russeferien. Mm. Og liksom ta det med ro, falle litt ro og bruke tid sammen med han og sånn, men så ble jeg fristet og falt ut på. Ja. Og da ble det ille, da begynte jeg på amfetamin, og da ble det 3 år med de verste årene jeg har hatt. Ja. I forhold til både... Brukt hele tiden? Ja, altså jeg gikk ikke på hver dag, men jeg fikk psykose etter hvert da. Okay. Det gikk bra en liten stund, og så fikk jeg skikkelig nedtur da. Mm. Med innleggelse og sånn da, og psykoser og skikkelig nedturer, og det var virkelig ille. Mm. Så det lille hvite stoffet der er ikke så uskyldig som det ser ut. Det ville jeg absolutt advare på det sterkeste. Det var jo liksom det som, jeg vil si, ødela livet mitt da, skikkelig. Så jeg bekjente Jesus først, og så var jeg på en måte litt ulydig, for jeg skulle på en måte gått inn i det Gud ville i 92, men så hadde jeg 3 år med nedturer i stedet. Og før Gud talte meg, sa han at jeg skulle ringe en som var kristen, eller en som er kristen, som jeg visste om, og så hadde jeg ikke snakket med ham på lenge, lange tider.
Og da hadde jeg drukket alkohol og greier. Når jeg ringde han, så hørte jeg en stemme som sa det, og så gjorde jeg noe det. Jeg spurte om jeg hadde en menighet til å gå, nei. Så sa han at jeg kunne gå i Betel da, og så gikk jeg dit. Så det var liksom den korte historien til... Men hva skjedde når du ble kristen? Hva ble livet forandret? Ja, det store tid. Det var som dag og natt. Det var nyttårsaften 95, og da ringte jeg en som heter Asle Mathisen, han er pastor. Han sa, tror du på Jesus? Ja, det var det jeg ville si da, vet du. Okay. Så, har du noe menighet? Nei. Og da var det å gå i Betel da. Så det var litt kamp å komme meg ved, men jeg begynte å gå. Mm. Så da var det en helt ny start, og Gud sa, nå skal du glemme noe gamle. Ja. Og få en ny start. Mm. Og det, da sa han pastoren til meg, nå snakker jeg litt sammenhengen da, men han sa om jeg kunne komme frem, det var full møte, jeg spurte om jeg ville komme frem da. Okay. Så jeg gikk nå frem da, og så gjorde han sånn som det her, og så bare talte jeg i tunge her sånn. Ja. Så kjente jeg bare Guds kraft fra tæren og opp igjennom, og med som en sånn strøm ja. Som gikk fra tæren opp, okay. Og bare fylt hele meg sånn. Og jeg bare løftet hendene og la hendene opp på han, jeg skjønte ikke noe hva som foregått. Jeg bare visste at dere var herlige og sterkt. Og det var jo som 10.000 volt som fløyte gjennom meg, sånn. Så det var... Altså, han trodde møtet var ferdig, sånn. Så da... Jeg som trodde møtet var ferdig, sånn. Da kom det... Da begynte jeg forholdene, da. Så du har fått oppleve at det finnes en Gud? Ja, kjære tid. Ja, Gud har vært god. Da ble jeg på en måte renset. Hadde mye sorg og elendighet, da, på innsida. Sorg? Så, ja, fra fortet og sånn, så... Det ble... Vasket bort, renset, gråt, strigråt, og var bare... Kjent bare Gud, vasket bort. Og jeg kjent bare var bort fortet, altså. Så det var sterkt, altså. Så... Jeg er jo litt sånn tilbaketrukken i meg selv, altså, men når det gjelder evangeliet og Jesus, så har han forsøkt gjort meg frimodig til å vittne om han og sånn, så... Ja. Men hva vil du si til andre som er slit med narkotika, som føler at det ikke er noe håp, og de ikke kommer ut av det? Ja, nei, det er bare en også. Det er bare en som er, kan være mektig. Og han er bare god, fantastisk Gud. Han kan, når jeg sier ja til han, slipper inn han, så gjør han jobben. Da, og tar han over styringen. Så det er fantastisk. Så du må på en måte legge ned din... Ja. Så la han ta over. Gi seg over til Jesus da. Da får han et nytt liv, får han... Altså, alt blir problemfritt, men du kjenner for dag at Jesus er med. Han er en god Gud, og en god far blir, som leder deg dag for dag. Mm. Og er det vanskeligheter, så hjelper han meg igjen med hele veien. Og... Altså, det er ikke noe vent med, for å si det sånn. For det er en som jeg vil anbefale på det sterkeste, Jesus. Mm. Ja, da vil jeg... Har du noe favorittbibelvers? Ja, altså, når jeg var i, du kan si jeg var i dere nedturene da, ja. Så var det Jesaja 54. Ok. Vær langt fra angst og motløshet og redsel og så videre, for jeg er med deg. For det ble jo kanskje litt angst oppi det her, å ja, få det nedturene. Ja, ja, det var litt kamp etter jeg tok imot ham, men Gud han hjalp meg gjennom det, og så gikk jeg bibelskole i 2 år i Betel, og da fikk jeg jo på en måte inn grunnlaget. Da. Jeg sier ikke at alle trenger å gjøre det, men det er fordelen som er kristen da. Ja, jeg takker for at du var frimodig og stilte opp på vitnesbyrdet, så vil jeg takke deg for at du tok deg tid til å høre på vitnesbyrdet. Og Gud velsigne dere alle sammen. Amen. Ja, men da var det herlig.